Nord-Norge mangler mennesker. Parallelt med dette så skyller eldrebølgen inn over landsdelen, og eldrebølgen den rammer distriktskommunene hardest. For mens innbyggertallene faller, så øker andelen av eldre i kommunene. Og det gir mange utfordringer, også i helsevesenet. For hvordan skal nordnorske kommuner klare å ta vare på sine eldre i fremtiden? Er det overhodet mulig å opprettholde et godt helsetilbud i distriktene dersom befolkningsholdet fortsetter å falle? Dette er Nord-Norge i verden. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Vi blir altså færre, og vi blir eldre. Og for å forstå hva konsekvenser det her kan ha for helsesektoren, så har vi nå fått med oss avdelingsleder for personlig e-helse ved Nasjonalt senter for e-helseforskning, Siri Bjørvig. Og velkommen til oss, Siri. Tusen takk. Siri, du er selvfølgelig mest interessert i å snakke om teknologi, men jeg har lyst til å starte på et overordnet nivå. Hva tenker du er de største utfordringene vi står overfor når vi snakker om helsesektoren og Nord-Norge? Nå er det jo sånn i dag at vi blir syke av andre ting. Folk får stadig mer kroniske sykdommer, mer sammensatte sykdommer som krever en helt annen oppfølging av helsetjenesten enn det den kanskje gjorde tidligere. Og det betyr at vi har en helsetjeneste som kanskje ikke helt følger med. Det å bygge opp tjenester som er sammenhengende og støtte pasienten der den er. Og pasientene er jo faktisk stort sett hjemme. Ja. Og derfor er også teknologi hjem til pasienten viktig. Ja. Så, og nå kommer vi inn på velferdsteknologi. Jeg hadde egentlig tenkt, ja, kanskje jeg bare skal spørre deg om det. Hvis du skal beskrive da, ikke alle løsningene som finnes i det, men hva mener vi med velferdsteknologi? Ja, det er jo et litt rart begrep kanskje. Ja, hva er det? Og det er egentlig en samling av en lang rekke teknologier, men alle med det formålet å skulle støtte opp om pasienten hjemme. Ja. Og hvis du gir eksempler på det, hva er det velferdsteknologi kan hjelpe med? Det vi ser mest bruk av i dag, som vi har jo et nasjonalt program for velferdsteknologi i Helsedirektoratet. Ja. De har jo kommet med en lang rekke anbefalinger, og det er primært på det vi kaller trygghets- og mestringsskapende teknologi. Ja. Og det kan være alt fra teknologier som hjelper hjemmetjenesten når de er ute på besøk. Det kan være elektroniske dørlåser. Det kan være teknologi som er med å optimalisere kjøreruter. Men det er også teknologi i husene og til brukere av tjenesten. Og da kan vi snakke om GPS, sporingsteknologi, men også annen sensorteknologi i hjemmet som kan gjøre brukere pårørende mer trygge. For det du slår fast er at i fremtiden vil man basere seg på at man skal være hjemme og ikke nødvendigvis bli fraktet til et sykehjem eller til et sykehus når man får disse nye sykdommene. Ja, det tenker jeg at folk ønsker jo å leve livene sine hjemme lengst mulig, men vi må også ha en helsetjeneste, omsorgstjeneste som muliggjør det. Ja, ja. Hvor langt er man kommet da? Ja, det kommer an på hvem du spør. Vi har jo noen tall, og vårt senter gjør jo både forskning og utredning innenfor dette feltet. Vi hadde en kartlegging i 2016-2017 som viste at over halvparten av landets kommuner var i gang med å teste ut, implementere velferdsteknologi. Hvis vi skal plassere det her i en økonomisk kontekst, som jeg selvfølgelig alltid er interessert i å gjøre, hvis man lykkes med den velferdsteknologien, altså for teknologien har man jo langt på vei allerede, hvis man lykkes med å implementere den, går det an å anslå noe om hva AS Norge kan spare på det da? Vet vi det? Ja, jeg skulle ønske vi kunne det. Vi har nok ikke gode nok tall på det, og det er det selvsagt viktig å vite noe om. Mm. Så en ting er hva man kan spare, og det er et mål også for det nasjonale velferdsteknologiprogrammet å få vite mer om. Mm. Men det handler jo også om, klarer man å øke kvaliteten på tjenesten? Klarer man å spare tid? Man kan se gevinster i mange former. Det er noe vi jobber med, og som man også etter hvert som teknologi testes ut og spres i større skala enn det gjør, så vil man få bedre tall også på det og kan si noe mer konkret. Men man er helt sikker på at det er store gevinster? Potensialet for gevinster er stort.
Men tilbake til de løsningene som finnes. Du nevner GPS, og du nevner optimalisering av kjøreruter. Og så vet vi at vi i årtier har hatt trygghetsalarm. Man hører om fallsensorer, man hører om sensorer som måler om sengen er blitt våt, og så videre. Er det noen av disse teknologiene man kan si at det her har vi klart å implementere, og det har gitt gode resultater, eller er vi helt på teststadiet enda? Det er mange kommuner som har testet det her ut. Mange tar et skritt tilbake også, fordi at de ser at det her må inn i en større sammenheng. Når vi får alle de her sensorene som sender varslinger ved uønskede hendelser, eller når det skjer noe, så må man jo også ha et system som tar imot det. Ja. Sånn at man er sikker på at alarmen når frem. Ja. Sånn at det også bygger opp gode arbeidsprosesser rundt det her blir kjempeviktig. Man må passe inn i forhold til hvordan man jobber i dag, eller man må snu litt om og kanskje jobbe på en annen måte, sånn at man ikke bare setter strøm på papiret. Ja. Og så nevner du nesten konsekvent kommunene. For kommunene vil i mange tilfeller ligge som et mellomlag mellom dere som driver med teknologien og brukeren, eller pasientene i andre enden. Hva er kommunen? Er det en flaskehals i dette her? Altså, for når jeg sier at vi har hørt om det lenge, men det har på en måte ikke blitt ordentlig tatt i bruk enda, så lurer jeg på hvorfor? Altså, nå er det jo sånn at vi er 350 kommuner i Norge, og halvparten av de har under 5000 innbyggere. Ja. Det betyr at både kompetansen og tilgjengelige ressurser ute i kommunene er begrenset. Og kommunene skal jo først og fremst levere gode tjenester til sine innbyggere. De har begrensede ressurser, budsjetter, og det betyr at det å innovere og det å gjøre ting på en ny måte, det kan være krevende i en overgangsfase. Mm. Altså det blir et sånt spenningsfelt mellom det å gjøre lovpålagte oppgaver og det å skulle innovere og skulle gjøre noe på en ny måte. Kan jeg spørre deg, er det noen kommuner som er kommet riktig langt med dette? Det er nok de største kommunene i Norge som er kommet lengst. Her i nord har vi jo et langt samarbeid med Tromsø kommune, ja. Bodø, Alta. Det er kommuner som alle jobber godt med de her tingene. Kan du si et område eller en type teknologi innenfor velferdsteknologi som dere har store forventninger til, så at det skal løse problemer både i økonomisk kontekst og i velferdsmessig kontekst. Hva blir det da? Hva er det du har størst håp knyttet til? Det er mange ting som er viktige når det gjelder teknologi, og mange områder som det er et stort potensial. Men hvis jeg skal trekke fram én ting, så tenker jeg det at vi samler ganske mye data om oss selv. Mm. Og det har også et stort potensial i forhold til helseformål. Så jeg tror det at man skal kunne dele data med helsetjenesten, vil kunne styrke dialogen. Ja. Og videre oppfølging også. Altså data om meg. Jeg er jo en egen databank, som jeg har sagt, men jeg forteller jo ikke noen om det. Men det er det du egentlig sier. Jeg tror at det ligger mye der, og du både sikkert samler mye data, sånn som jeg gjør, og deler det kanskje per i dag, ganske sånn ukritisk, både med Facebook, Google, Amazon, sånn at den måten vi i dag deler data med, det er ikke mulig å dele det på samme måte mot helsetjenesten i dag. Og det må man finne gode, trygge måter å gjøre det på. Og helsepersonell må også se nytten av å kunne følge opp og veilede pasienter i forhold til det. Det høres litt tøft ut. Jeg er jo organdonor, kanskje jeg skal bli datadonor også. Absolutt. Tusen takk skal du ha. Avdelingsleder Siri Bjørvig ved Nasjonalt senter for e-helseforskning. Tusen takk. Vi hørte Siri Bjørvig kanskje ikke direkte si at kommunene var en begrensende eller en flaskehals, men det lå kanskje litt mellom linjene at man har mer teknologi enn man klarer å ta i bruk, man klarer å implementere. Og hvis vi holder fast ved stikkordet samarbeid, nå har vi med oss på telefonen, ifra Trondheim for anledningen, samhandlingssjef ved Universitetssykehuset i Nord-Norge, Magne Nikolaisen. Og velkommen til oss, Magne. Takk skal du ha. Du har pekt på
økningen i antall eldre og kronisk syke, i kombinasjon med et rekrutteringsproblem av helsepersonell, som den største utfordringen Norge står overfor. Hva mener du med det? Nej, vi står jo overfor en radikal endring i befolkningssammensetningen. Det har vært snakk om den såkalte eldrebølgen i lang tid, uten at man egentlig tror jeg har skjønt alvor i den. Men nå tar det av, og kombinasjonen av at vi blir veldig mange flere eldre, og flere eldre, og at det blir færre unge, og spesielt i Nord-Norge så fødes det jo faktisk færre barn enn i landsgjennomsnittet, så gjør den endringen i befolkningssammensetningen at vi må tenke helt nytt hvordan vi løser oppgavene. Alle oppgavene, men spesielt innenfor helse- og omsorgssektoren. Og hva tenker du med helt nytt? Hvordan ville du gjort det hvis du hadde fått bestemt alt alene? Ja, det er jo et kjernespørsmål, men det er jo det ingen har det hele å fylle svaret på. Det som det er enighet om er at vi kan ikke møte fremtiden med å gjøre ting på samme måte som vi gjør det i dag. Og jeg tror også innenfor helse- og omsorgssektoren så er det jo en kombinasjon av det å sette inn tiltak tidligere, det å hindre at folk blir så dårlige at de trenger å komme på sykehus. Altså det å være mer proaktiv med å forebygge sykdomsutvikling er en viktig nøkkel. Og så tror jeg nok det å bruke teknologi av ulike arter for å løse tjenester på en annen måte også tvinge seg frem som helt nødvendig. Og det trenger ikke å være sånn high-tech-teknologi, men det er rett og slett å ta i bruk allerede kjent teknologi som i mange sammenhenger er hyllevare. Ja, for det gjør man ikke? Nei, ikke i stor nok grad, og vi har kanskje heller ikke vært nødt til det, fordi at så langt så har vi hatt både folk og penger til å klare å levere tjenester på en gammeldags måte. Det har vi ikke i fremtiden. Ikke folk nok og ikke penger nok. Nei. Men altså, vi har teknologi, og det, som sagt, som jeg sa innledningsvis, det sa også Siri Bjørvik, som vi snakket med i sted, at det finnes teknologi, vi er kanskje ikke gode nok til å implementere den, og du sier det samme. Hva er det som gjør at man ikke, altså, hvis du ser bort ifra det faktum at vi har penger nok til å la være, hva er det som gjør at man ikke velger å implementere det som allerede nå kan gjøre arbeidet lettere for oss, og løse den deler av den utfordringen som du peker på? Nej, det är nog ett sammansatt problemställning. Alltså för det första så är man ju i en bransch, alltså speciellt kanske inför hälso- och omsorgssektorn, en bransch som är relativt konservativ, så att det att få till ändring är inte så enkelt. Det har också självklart varit en del skepsis mot att ta i bruk teknologi och också både utbildningsinstitutioner och centrala målbärare för hälsoväsendet har pekt på att teknologi klarar aldrig att ersätta de varma händerna. Så att det är nog en kombination av mangel på ändringsledelse och mangel på erkännelse av att vi faktiskt är nödda att göra ting på en annan måte än vi har gjort det tidigare. Og så har vi flere nivåer. Vi har sykehusene som er på et statlig nivå, så har vi kommunene som er ansvarlige for sine innbyggere og så videre. Og du har tidligere beskrevet i en artikkel som ja, jeg leste, den var kanskje to år siden, du beskrev samarbeidsklimaet mellom UNN og kommunene som, ja, som svært krevende. Hva tenkte du på da? Det vi ser jo det at når krybba er tung, så bites hesten, som det heter, og når kapasitetsutfordringen blir stor, både på sykehuset og i kommunalstjenesten. Og i tillegg så har vi en fastlegeordning som er meget sentral i den norske helsemodellen, som også er litt under press. Når alle disse på en måte, nivåene av helsetjenestene har slits med å klare å holde nivået på kapasiteten og tilbudet oppe, så ser vi at samhandlingsklimaet ofte blir litt vanskeligere. Så i dårlige tider så er det ofte sånn at samhandlingsklimaet spisser seg til. Det er nok det jeg var inne på den gangen. Men er helsevesenet, er det organisert på en riktig måte? Nei, det er nok ikke det, og derfor så har det jo kommet nylig en ny nasjonal helse- og sykehusplan som ikke bare er en sykehusplan som tidligere, men som også sier veldig mye om hvordan på en måte med hele helse- og omsorgstjenesten bør organiseres. Så der peker man jo på at det skal lages det som de nå kaller for helsefellesskap, hvor man skal få til et mye mer sånn forpliktende samarbeid mellom både sykehus, kommuner og fastlegene, og selvfølgelig også brukerne, for å få på plass et mer sømløst helsetjenestetilbud. Og der snakker man jo også veldig mye om sykehus i hjemmet.
Mm. Og det handler jo også om den teknologiske utviklingen at i fremtiden så må ikke folk som trenger sykehusbehandling nødvendigvis flytte seg fra hjemmet, hvor enn det måtte være, og til sykehuset. Vi må legge til rette for at sykehuset kan etablere seg i hjemmet hos den enkelte pasienten. Og da blir jo selvfølgelig teknologi en viktig del av den biten der. Ja. Og teknologien, den finnes i dag, gjør han det? Eller er vi enda på utviklingsstadiet der også? Ja, det er nok både og. Mye av teknologien finnes, men det er nok mye også som må utvikles. Og så har det jo vært en erkjennelse av at både jussen og lovgivningen og ikke minst finansieringsordningen ikke har bygd opp under den utviklingen man har ønsket. Og det sier også regjeringen nå at de skal i langt større grad nå legge opp til at både finansiering av helsetjenester og det juridiske spiller på lag med det teknologiske utviklingen. For det har nok også vært en del av hindringen for å ta i bruk enkel teknologi som Skype eller andre ting som man kan møte, så har det jo også vært manglende både takster og uklarheter knyttet til en del juridiske forhold som har vanskeliggjort teknologi, det å ta i bruk teknologi. Så vi lager regler som egentlig gjør det vanskelig for det vi egentlig ønsker å oppnå, rett og slett. Ja. Men nå har jo regjeringen, som sagt, i den nasjonale helsesystemet vært veldig tydelig å peke på at det er dem som lager lovene og reglene, og de vil endre dem hvis man ser at det er til hindring for å få den utviklingen vi vil. Men hvis du ser på teknologien isolert sett, fordi at de som er, kan du si, behandlere hos pasientene som er hjemme, i mange tilfeller så er det hjemmesykepleien eller hjelpepleiere, i mange tilfeller også ufaglærte mennesker som er rundt og hjelper. Er kompetansenivået på disse, er det riktig i forhold til at de skal inn i en periode i tiden der man skal håndtere teknologi i like stor grad som mennesker? Ja, det er jo et spørsmål det er vanskelig å si ja eller nei på, men kompetansen hos de som skal utøve tjenester må jo endres og suppleres i takt med de endringer som skjer. Og jeg tror det er det som ligger litt i dette her med at endringstakta må opp, som er litt av på en måte mantra i den nye nasjonale helsesykehusplanen, så ligger det også i det at da må vi faktisk også sørge for at den kompetansen som er nødvendig hos de enkelte medarbeiderne utvikles. Samtidig så går jo teknologien sånn at mye av bruken av den teknologien er jo ikke veldig vanskelig lenger. Og mye av det vi snakker om nå, så er det kanskje deling av informasjon av pasienten selv eller den hjemmehjelpen som er hjemme hos pasienten kan gjøre en del enkle monitoreringer, legge det inn i en iPad og sende svarene til fastlege eller sykehus som kan gjøre noen vurderinger og gi tilbakemelding på hvordan man skal endre medisiner eller endre ting. Så mye av den teknologien vi snakker om er allerede kjent teknologi og som brukes i andre sammenhenger. Ja. Men du er samhandlingssjef, og du ser jo dette her fra et samhandlingsperspektiv. Hvis du hadde fått frie hender og kunne gjennomført noen endringer, hva er det første du ville gjort for å få bedre flyt i dette? Nei, hvis man skulle ha begynt helt på scratch, så ville jeg nok ha organisert helsetjenestene på en helt annen måte. Det at vi nå har tre ulike nivåer. Vi har en spesialisthelsetjeneste som er direkte styrt av HOD og får veldig klare oppdragsbrev og klare styringslinjer. Vi har en kommunal helse- og omsorgstjeneste som har oppgaver og ansvar som de skal levere, men som er litt utydeligere styringslinjer på. Det er liksom ikke ett departement som er tydelig å styre dem. Og så har vi en fastlegeordning som i veldig stor grad er basert på selvstendig næringsdrivende. Og det å få disse tre leddene til å samhandle sømløst rundt et pasientforløp er utfordrende også, fordi at det er organisert og sånn. Så hvis jeg skulle få begynt på scratch, så tror jeg ville ha laget et helsevesen som var på en måte bygd opp rundt den enkelte pasient, altså pasientens helsevesen, og sette sammen team rundt de enkelte pasienter med på en måte de fagpersoner og den kompetansen den enkelte pasienten hadde behov for, og at pasienten i langt større grad kunne styre på en måte dette selv. Tror du vi kommer dit? Ja. Vi har jo blant annet i UNN og Tromsø kommune, og etter hvert nå i samarbeid med ganske mange andre kommuner, så har vi blant annet utviklet hva vi kaller for pasientsentrert helsetjenesteteam. Og der er de som jobber i det teamet. Der er noen av dem ansatte på sykehuset, noen av dem er ansatte i kommunen, men de jobber altså felles som et team.
og jobbe sammen rundt de enkelte pasientene. Og det har vist veldig, veldig gode resultater. Og der har vi også klart å inkludere fastleger mye i det arbeidet. Så vi vet litt om hvordan vi kan organisere den typen tjeneste. Men likevel så er det jo sånn at vi i dette teamet må sette med to separate PC-er og dokumentere samme tingene i to ulike datasystemer, fordi at vi har ikke et elektronisk pasientjournalsystem som kommuniserer med hverandre kommunene sitt, under sitt. Så på mange områder så henger en del av teknologien også etter når det gjelder akkurat det biten der. Tusen takk skal du ha, samhandlingssjef ved Universitetssykehuset i Nord-Norge, Magne Nikolaisen. Utfordringene knyttet til endringene, det finner vi igjen i, eller endringer generelt sett, finner vi igjen i bortimot alle bedrifter og institusjoner. Og så kan man alltid spørre, hvorfor er det så vanskelig å endre seg? Hvorfor endrer vi oss ikke bare når det behov for det? Forsker Ingeborg Westrum ved Nord Universitet, hun i gang med å kartlegge hovedutfordringene knyttet til endring innenfor helsesektoren i Nord-Norge. Og velkommen til oss, Ingeborg. Jo, takk for det. Du holder på med denne kartleggingen, og vi vet at du er ganske tidlig i prosjektet, men hva er det som peker seg ut som de, kan du si, de viktigste hindringene for å få til endringer innenfor helsesektoren, sånn som du ser det? En ting er jo, det er jo store konsekvenser som kan skje hvis ting blir feil. Da. Ja. Så det er jo en grunn til at de kanskje kvier seg for å endre seg. Og en annen ting er jo tida, at de har jo travel dag. Hvordan skal de få tid til å lære det her og bruke det her? Men det er et interessant perspektiv, for du sier at altså, på den ene siden så er man redd for feil, og det kan man selvfølgelig forstå. Man stoler på seg selv, man er kanskje ikke sånn til å stole på teknologi, men det å ha for dårlig tid til å sette seg inn i noe som til syvende og sist skal gi deg bedre tid, blir ikke det litt sånn, det blir liksom som å skyve på det firkantet hjulet, for du ikke har tid til å ta i bruk det runde hjulet? Kan jeg si det? Så det å få, ha den forståelse da, akkurat det at det her vil bidra til noe positivt fremover. Så det de ser, det er jo veldig ulikt innenfor ulike avdelinger i kommunen, hvor mye avdelingslederne forstår den sammenhengen da, på at her må vi faktisk sette av tid til å ha opplæring av ansatte for å spare tid i fremtiden. Klarer du å se i det arbeidet du har gjort, klarer du å se at det finnes kommuner eller institusjoner som er betydelig flinkere på denne formen for omstilling enn andre? Det som er jo dem som vet at de har en leder som er positiv til å ta i bruk teknologi og interessert i å ta i bruk teknologi, så er det overføre det til kulturen på et vis i avdelingen, da, sånn at det er en positivitet i avdelingen. Og det er jo også det at de som skal sette i gang med her, greier å finne ut hvor er det lurt å starte i kommunen for å lykkes tidlig. For det å lykkes tidlig da, i prosessen vil bli enklere for å spre det videre i kommunen. Tenker du at helsepersonell, altså tradisjonelle sykepleiere og hjemmepleiere, er de mindre omstillingsdyktige i forhold til dette enn andre yrkesgrupper? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det, men det er jo, jeg tenker de har jo en risiko i forhold til pasientene, og, så det forstår jeg, og det er også det med, de har jo en nettbrett, så når de går inn på et rom på sykehjemmet med et nettbrett, så mister du også kontakten med pasienten der, så det har jo også den dimensjonen at de har jo en kunnskap som gjør at de kanskje er skeptiske til å ta i bruk det her. Ingeborg Westrum der også, forsker ved Nord Universitet i Bodø. Så da kan vi konkludere med at teknologien den finnes, og så kan vi kanskje også konkludere med at implementeringen den har gått litt langsommere enn det vi kanskje hadde forventet og det vi hadde ønsket. Og med oss i studio nå har vi nyvalgt leder i Norsk Sykepleierforbund, Lill Sverresdatter Larsen, og velkommen til oss. Tusen takk for invitasjonen. Sykepleiere og helsearbeidere som du da på sett og vis representerer, vil du si at de er flinke nok til å omstille seg? Jeg vil absolutt si at, altså det er jo et veldig ledende spørsmål, det synes jeg. Jeg vil absolutt si at sykepleiere og helsepersonell er flinke til å omstille seg. Det er noe med at det vi jobber med er aldri statisk. Altså sykdom er jo ikke statisk, det er jo en omstilling. Altså omstilling betyr jo bare en endring, noe som endrer seg, noe som er ustabilt. Og det er akkurat det sykdom, og dermed helsetjenestene i seg selv, er.
Så er det noe sånn at akkurat det med sykepleie i seg selv er jo statisk. Vi gjør akkurat det samme. Vi har gjort akkurat det samme i 150 år. Mm. Men konteksten, situasjonen rundt sykepleie har endret seg. Og særlig det senere år, med tanke på teknologien som du er inne på her, forskningen, som gjør at vi både lever lengre og ergo får mer komplekse samtidighetsbehov også. Mm. Men når vi hører om all velferdsteknologi som finnes, og som da, noe av det tatt i bruk, men mye av det kanskje ikke tatt i bruk enda, hva er det som gjør at ikke man ikke villig til det, eller er det andre årsaker til at man ikke klarer å ta ut den effekten som er der? Du er nødt til å ha med deg helsepersonell på utviklingen. Det er veldig, veldig fint at teknologer og andre kommer med innovasjoner og ny teknologi. Men du er nødt til å ha med deg helsepersonell for å faktisk forstå hva er behovene i tjenesten også. Sånn at, og særlig sykepleiere, altså sykepleiere og helsefagarbeidere som er på det grunnplanet, dem som er nærmest pasienten, største yrkesgruppen, altså det fleste personell av alle, og de er likevel ikke med i de strategiske beslutningsprosessene, som gjøres. Sånn at når teknologi blir innført, så er det da gjerne utifra noen behov som andre beskriver, ikke sykepleiere, ikke helsefagarbeidere. Og når det da kommer ned, så tenderer personellet til å jobbe rundt systemene som kommer rundt den nye teknologien, og ikke med dem. Og det kan til og med skape mer arbeidskrevende prosesser, og at de i tillegg må dokumentere at det benyttet av, selv om de ikke fungerer i den bruken som vi forventer. Men har vi utviklet feil teknologi? Ikke nødvendigvis feil teknologi, men den ikke utviklet til bruk i de tjenestene og de arbeidsoppgavene som vi har. Mm. Men nå har du erfaring fra både sykehus, fra hjemmesykepleien, du har erfaring fra forskningssiden på universitetet. Kan du gi oss noen eksempler på mislykket implementering av teknologi? Kan jeg i hvert fall gi noen eksempler på hvordan det burde fungere, og som burde være altså, ordentlig lavt hengende frukt. Igjen, hvis du ser for deg en sykehusgang, altså på et sykehus, du har mange pasientrom, og du har lange, lange ganger. Og der ligger det pasienter som er nødt til å enda i dag i 2020, som er nødt til å trekke i snor for å kunne gi beskjed om at de trenger hjelp til etterlønnet, uansett hva det er for noe. Og det er sykepleieren som da er opptatt med veldig mange andre pasienter og medikamenter og andre organiseringsoppgaver. Jeg er nødt til å gå hele den lange, lange, lange gangen bortover inn til pasienten for å spørre hva behovet er. Og så er det kanskje bare noe helt, helt enkelt som at de trenger et glass vann eller trenger ny pute eller et eller annet. Da må du gå hele den lange veien tilbake igjen for å utføre den oppgaven tilbake. Det kunne gjort veldig, veldig enkelt hvis hver og en pasient hadde hatt en Padlet eller en iPad av noe slag, som du da kan trykke inn på en ren bestilling. For en del av de arbeidsoppgavene som vi gjør er en type bestilling. Og så er det selvfølgelig andre ting som du er nødt til å kunne reagere akutt på også, som det er greit å ha i snor, noe enkelt å kunne gi en signal på. Men det her er jo, det høres jo utrolig logisk ut. Hvorfor har man ikke startet med å spare tid på å innføre denne typen teknologi? Jeg tenker det er for at sykepleiere er, igjen, det nærmeste pasienten, det er kanskje veldig lavt hengende frukt, det er ikke den yrkesgruppa som er med i de strategiske beslutningsprosessene. Ergo så kommer det ikke frem de behovene som både pasient, pårørende, og dermed dem som er nærmest helsetjenestene, så der vi utøver tjenestene, der det faktisk ville fungere og virke. Vi trenger flere sykepleiere i strategiske beslutningsprosesser. Vi hører jo mest om at vi trenger flere sykepleiere, fordi at de bringer varme hender til de som har behov for det, men du vil snu på det. Du har sikkert hørt at jeg er ikke veldig glad i det varme hender begrepet. Og det er ikke det at varme hender, altså sykepleiere, det er en del, omsorgen er en del av våres fagkunnskap, absolutt. Men varme hender er med på å usynliggjøre fagkompetansen. Mm. Alle har varme hender. Du, uansett hvem som er her, har varme hender, og uansett hvem som hører på, har også varme hender. Mine bruker for øvrig å være iskald, alltid. Men vi trenger flere folk. Vi trenger flere folk med fagkompetanse, som er da i stand til å nettopp se de forbedringsprosessene som vi er nødt til å ivareta. Bare sånn som i Nord-Norge, så er vi er rundt 10 000 sykepleiere utdannet i Nord-Norge, bosatt i Nord-Norge. I løpet av de neste 10 år så trenger vi 3 000 til. Det sier seg selv at det er ikke mulig. Det må omtrent halvparten av ungdommene våre utdannet seg til sykepleiere, det kommer de jo selvfølgelig ikke til å gjøre. Så vi er nødt til å tenke annerledes, og da må politikere, arbeidsgivere er nødt til å lytte nøye og etterspørre sykepleiere og helsepersonell sine forbedringsforslag. Hva er det vi trenger? Og vi er 10 000, og vi trenger 3 000. Hvis man hadde gjort disse prosessene på riktig måte, hvor mange sykepleiere hadde man da trengt i Nord-Norge?
faktisk her og nå i dag, så ville du ha det evig, altså du ville ikke, kanskje evig nok, var kanskje drøyt, men du ville ha det nok sykepleiere, hvis faktisk arbeidsgivere hadde gitt sykepleiere heltidsstillinger, ikke utlyst 50% stillinger, hvis de hadde gitt dem arbeidstid, som gjør at det er mulig å leve, ha et, altså både fysisk, emosjonelt og sosialt liv foruten. Så hvis arbeidsgivere og politikere satser på heltid, lønn og arbeidstid og et arbeidsmiljø som gjør at det blir værende i yrket frem til pensjonsalder, i dag går faktisk sykepleiere av med pensjon i en alder av 57, altså avgangsalder er 57, da klarer de ikke å stå lenger i det, selv om pensjonsalder er 65. Så det sier noen ting om at hvis vi hadde satset på det, så ville du hatt sykepleier nok for akkurat her og nå, de neste årene. Men om 10 år vil du fortsatt mangle sykepleiere likevel. Og da betyr det at vi er nødt til å tenke noe på lang sikt også. Da er vi nødt til å tenke på omstillingsprosesser på en annen måte. Vi er nødt til å tenke teknologi, vi er nødt til å tenke arbeidsprosesser. Hvem er det som skal gjøre hva? Per i dag så er det noe med at sykepleiere også har sånn, både har og tar et sånn uavgrenset ansvar. Alle arbeidsoppgaver som ingen andre gjør, ramler ned på sykepleiere. Men som leder i Norsk Sykepleierforbund, hva er, hvis du skal peke på de 2-3 første og viktigste grepene man kan og bør ta, sånn som du ser det, hva vil du si da? Her og nå, heltid, lønn, arbeidstid og arbeidsmiljø. På lengre sikt så er det det med at vi er nødt til å jobbe med logistikkoperasjonene. Vi er nødt til å gjøre analyser av sykepleierne sin arbeidsoppgave, sånn at sykepleierne faktisk gjør sykepleier, ikke renhold, ikke portørtjenester, ikke, jeg vet ikke om dere så det, tegnehandene, hun er sykepleier for øvrig, hun hadde en tegneserie som gikk på alle arbeidsoppgaver som sykepleiere har, og blant annet parkeringsvakt også. Ja. Det er tull. Men det er noen ting med at sykepleiere gjør så enormt mange arbeidsoppgaver som faktisk ikke er sykepleier. Ja. Så skal du ha nok sykepleiere i fremtiden, så må du se på hva er disse arbeidsoppgaver som reelt sett er sykepleietjenesten. Og det må sykepleieren lede. Og det er ingen tvil om at sykepleierne og Lill Sverre Sletta Larsen ønsker også velferdsteknologien velkommen, men da på riktig måte. Absolutt, og det er noen ting med at da må vi være med på å beskrive. Dere må lytte og høre på oss, sånn at vi kan beskrive hva det er som faktisk trengs for sykepleiertjenesten. Tusen takk for at du tok deg tid til å være med oss. Lill Sverre Sletta Larsen, leder i Norsk Sykepleierforbund. Tusen takk. Så da kan vi konkludere med at det finnes god velferdsteknologi. Noe er tatt i bruk. Alt for mye, tror jeg vi kan si, er enda ikke tatt i bruk. Så hører vi at det er litt sånn problemer med samhandlingen mellom det statlige nivået, sykehusene og kommunene. Man hører at kommunene opptrer litt på egen hånd der de kanskje burde vært felles. Men kanskje er det viktigste av alt, i hvert fall det som jeg sitter igjen med etter denne episoden, det er det at man både lager og implementerer teknologi uten å ha med seg de som faktisk skal anvende det. Og det fører til transaksjonskostnader. Det kan vi slå fast. Så får vi se. Helsevesenet preges av mange ting, men de preges også av kontinuerlig og konstant pengemangel, både på statlig nivå og på kommunalt nivå, og ingenting er vel viktigere for å drive gjennom endringer enn det å være helt nødt til å gjøre det. I denne episoden av Nord-Norge i verden har du møtt Siri Bjørvik, som er avdelingsleder for personlig e-helse ved Nasjonalt senter for e-helseforskning. Du har møtt Magne Nikolaisen, som er samhandlingssjef ved Universitetssykehuset i Nord-Norge. Vi har møtt Ingeborg Vestrum, som er forsker ved Nord Universitet, og helt til slutt Lill Sverre Sletta Larsen, som er nyvalgt leder av Norsk Sykepleierforbund. Nord-Norge Verden lages av Sparebank 1 Nord-Norge i samarbeid med Helt Digital. Musikken du har hørt er laget av Emil Karlsen. Mitt navn er som vanlig Stein Vidar Loftaas, og vi høres igjen i neste episode.